Velkommen, velkommen til denne kabaret. Velkommen, velkommen, og nå skal du få se. Velkommen, velkommen, og vi er bare tre. Og her kommer en, og her kommer to, og her kommer alle tre. Hei! Det var en... Hei, jeg er Stein Erik Mattsson. Og jeg er Sven Borge Fiedler. Sammen skal vi ta dere med på en reise gjennom en unik kunstners liv. Vi skal presentere for dere en mann som holder norsk revytradisjon oppe. Han jobber iherdig med å skrive, sette opp og selv stå på scenen. Arne Gulliksen er en mann som gjennom 17 år i norsk showbusiness har laget 552 revynumre, fordelt på 57 revyer og 10 kabaréer. Vær med oss og møt grasrota i norsk revy, og la oss sammen møte norsk revys fremtid. Arne Gulliksen har mange tanker i hodet. De vil han ha frem til oss som publikum, og han ønsker å få oss både til å le og få oss til å gråte. Scenene på ABC-teatret og Chat Noir står i dag tomme. Norsk showbusiness skriker etter etterfølgere, etter folk som Leif Juster, Arve Oppsal, Arvid Nilsen, Harald Jensen, Rolf Søder, Ronny Mangleberg og Rolf Just Nilsen. Her sitter jeg i sofaen, som Einar Skanke har sittet i sammen med så mange av norsk revys kunstnere. Og jeg kan si dere i dag, det finnes et håp for norsk revy, det finnes noen som kan ta opp arven. Nei, det er vanskelig å trekke ut et enkelt nummer sånn, av så mange. Men av sanger så synes jeg faktisk fortsatt Kjære Ann-Sofie er en bra sang, selv om den er 15 år gammel. Det er kun deg jeg elsker, men jeg har'ke tid. Jeg skal på Lilloseter for å gå på ski. Det er Grønnsvik som gir meg drømmeguttas gli. Anne-Sofie, jeg elsker deg. Trykker ned med alt du har, som du har lært av din kjære far, min svigerfar. Jeg håper han skal bli flink til å gå på ski, fordi at du skal se oss vinne ski og skøyter for hver pris. På snø og is. Kjære Ann-Sofie, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for at vi kan drive skateboardtrening når vi to har fri. Det er mitt største ønske at vi to blir ni. Anne-Sofie, Anne-Sofie, du må'kke løpe så kalvbeint og rart, fordi at da vil du snart gå rett på ditt ansikt, så det virker pizza, men pizza er det beste jeg vet. Det er fordi det kalles kjærlighet, for du er min, og jeg er din, Anne-Sofie.
Vi sitter her nå på ABC-teatret, som jeg da fikk etter at Einar Skanke falt bort, og det er Gulliksen som har satt i gang det til, i starten der. Fordi vi hadde en revy her, eller han hadde en revy som han skulle sette i gang, som het Good Grief, til inntekt for norsk luftambulanse, og den gikk her på ABC. Og der fikk jeg den fornøyelige opplevelsen om å få lov til å være med. Og da premieren hadde vært, og dette her, jeg hadde litt mer regi og sånne ting å gjøre, så møtte jeg på Skanke som så premieren, og han sa at du er teatermann, så du begynner her. Så jobbet her i 11-12 år, var det vel, og så overtok jeg det. Men det var Gulliksen som var utgangspunktet der, altså. Så han har betydd hele min fremtid. Vi er visegruppa. Visegruppa øst for Norefjell, og vi skal nå framføre en hit fra det første albumet som vi kom ut med, og den heter, altså albumet heter Like øst for Norefjell. Ja, jeg tenker ofte på Gulliksen, og jeg selv sitter fast med et nummer jeg er i ferd med å skape og ikke komme videre, så har jeg Gulliksen i tankene og tenker hva ville han gjort, og også hvis han kunne klart å få noe ut av dette, så må jeg også klare det, og det er det som er det mye av det spesielle med Gulliksen, at han kan ta et hvilket som helst emne, uansett hvor syltynt det måtte være, og klare å kreere et revynummer som folk husker ut av så og så ingenting. Han er jo en utømmelig kilde, denne mannen. Husker dere oss? Vi er visegruppa øst for Norefjell. Og nå har vi nettopp fått kontrakt på å komme ut med et samlealbum. Og samlealbumet skal hete Samlet Øst for Norefjell. Vi skjønner at her er det noe å gripe tak i. Her er det en kultus, en glede, en ånd som norsk revy skal få glede av i mange år fremover. Arne er en av våre aller største. Han har betydd mye for oss i Lompelandslaget. Du skal ikke trå i graset. Det kan være glasskår der. Du kan skjære deg i beinet, kutte av 3-4 tær. Du må gå i beksømstøvler, beksøm lagd av ekte lær. Du må ikke røre reire, fullt av fugler fins i flokk. De kan hakke deg i øyet. Det er ikke særlig godt. Og gå rundt med lapp i fleisen, øyet under lappens lokk. Du må ikke gå i skogen. Skogen, den er full av dyr. De kan rive deg i filler. Dumpe resten i en myr. Og hvis du en gang blir funnet, tror jeg finner en han spyr. Derfor vil jeg bli i huset, hvis jeg var i dine sko. Konklusjonen må jo være, vær fornuftig, vær i ro. Hold deg borte fra naturen. Se natur på video. Arnes dikt er positiv på høyt nivå, det må jeg si. Jeg synes at de fleste diktene er laget kanskje enten kun for å more, eller for å skape en liten dybde som gjør at folk kanskje sitter og undrer seg litt over hva betyr dette her, eller betyr det noe i det hele tatt. Men ethvert dikt er laget med en viss form for ettertanke, enten det gjelder humor eller ikke. Morp sto klar og ventet på heisen, men hvor var den nå? Han gikk frem, fikk døren opp, kikket så mot sjaktens topp. Heisen kom i fart, du gode. Morps kropp ble skilt fra hans hode. Moralen i krystallklar kode: er du nysgjerrig, så bruk først hodet. Men selv om du er tett i pappen, så ikke gjør som Morp, bruk trappen.
Hans diktning er vel som, ja, litt mer, altså som jeg ser på Arne Nordheim musikk. Du må høre det noen ganger for å forstå det, men når du først forstår det, ja, så sitter det. Det kan være vanskelig å ta tak i essensen med en gang, kanskje. Flammene slikker oppover. Jeg sitter stille og ser på. Jakobsen ligger og sover. Han bør vel våkne snart nå. En fyrstikk var alt som skulle til. Jeg rev den av mot vesten. En kanne full av nykjøpt bensin ordnet derpå resten. Det lukter røyk. Det lukter svidd. Er det Jakobsen jeg kjenner? Som steker pølser satt på spidd? Eller kanskje det er han som brenner? Jeg synes han kombinerer alle disse forskjellige effektene veldig bra. Han er på mange måter en moderne folkepoet, samtidig som han er en moderne klovn. Han gjenspeiler samtiden veldig godt som revy er. Etter hvert revynummer skal egentlig gjøre det. Det ligger vel alltid en bunn i Gulliksens nummer som gjør nettopp dette, gjenspeiler samtiden. Visste dere at sangleker kan være skadelig for barn når de blir voksne? Visste dere at koneplaging begynner med de første sanglekene? Hør bare. Slå på ring, slå på ring. Slå på hvem du vil. Slå på kjæresten din om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hardt. Jeg skriver omtrent i alle situasjoner, men det er sjelden jeg setter meg ned med tanke på eller vilje for å skrive en morsom tekst eller sånn. At jeg tenker sjelden at nå skal jeg sette meg ned og skrive en morsom tekst. Det er ofte et innfall eller en idé, eller at du ser en morsom situasjon eller et drypp av et eller annet slag som gjør at du får lyst til å skrive enten det er et morsomt eller seriøst nummer. Så jeg har ofte noe å skrive på og med i nærheten, men jeg kan være hva som helst. Jeg skriver på alt fra tippelapper til små papirlapper til notisbøker til diverse. Syver står og sager ved. Syver står og sager ved, sager hele dagen. Opps, der røykvist armen med. Kan du skjønne slik kan skje? En arm glapp fra sagen. Syver står og sager ved, enarmet om dagen. Det er kulturran at det sendes en åpningsseremoni under olympiske leker uten Arne. Ja. Blir du sjalu når du ser alle damene på scenen sammen med Arne? Nei. Nei, jeg gjør ikke det. Det er viktig å ha det lille seksuelle som ligger der. Og det var kanskje Arne den første som lærte meg til å se. Han er vel av den typen som vel kan stråle ut av kjønn uten å nødvendigvis gjøre noe for det selv. Det bare er der. Og du merker jo det, damer i salen, de liker Gulliksen, altså, det er du ingen tvil om. De har denne lille trillende latteren som ikke bare er humor, ikke sant? Ja, den her skal intet sete være tørt. Festlig anledninger innbyr så gjerne til mer intimitet. Het. Sitter man nær en bedårende dame, så er saken ganske klar. Ideen kom forholdsvis plutselig i det jeg hørte originalen. Jeg tror ikke jeg hadde hørt så veldig mye på originalen før jeg plutselig fikk et innfall som jeg ofte har fått når jeg har laget revytekster. Jeg var bare en liten gutt da jeg far og mor fikk en stor trompet i fødselsgave. Jeg var stolt over å ha fått et så fint instrument, men det tok mange år før jeg lærte å bruke det.
Til å begynne med var det vanskelig, men så begynte jeg å forstå trompeten, og den forsto meg. Og fra det øyeblikket ble jeg den lille gutten med den store trompeten. Skolen og på gymnaset ble jeg fort lagt merke til. For selv om jeg var liten av vekst, var trompeten desto større. Og jeg fikk fort rykte på meg for å være en virkelig virtuos med mitt instrument. Jeg utnyttet hele dens kraft og hele dens lengde, slik at gutta ble misunnelige og jentene falt som fluer for meg og min trompet. De likte hvert eneste nummer jeg tok. Min formingslærerinne ble så begeistret at hun lagde en statue av meg med instrument i hånden. Hun kalte statuen for «Den lille gutten med den store trompeten». Jeg meg ved å bruke trompeten, og det fantes få som kunne bruke instrumentet med en slik kraft og en sådan rytme. Trompeten sto for det ene støtet etter det andre. Men nå kjenner jeg årene begynner å ta på hver gang jeg har den i bruk, så jeg har fundert på om jeg skal trekke meg tilbake. Men jeg vet jo hvor mye den betyr for så mange, så jeg tror jeg skal la den være virksom fram til min siste dag. Og på min gravsten skal det stå «Den lille gutten med den store trompeten». Når det først handler om en liten gutt med trompet, så hvorfor ikke lage en liten vri sånn at det kan misforstås? Og det rare med det nummeret er faktisk at det har slått an selv om folk har forstått eller misforstått det. De som har forstått det synes det er morsomt, og dess mer koffert de tenker, dess mer ler de. De som har misforstått det synes det er et pent, koselig nummer om en liten gutt med trompet. Ja, jeg blir jo veldig besjelet av Arne når jeg spiller trompet. Det er stort å få delta i dette. Jeg føler at mye av hans ånd reflekteres over i trompetspillet mitt. Så jeg har spilt med ham før, og jeg gjør det gjerne igjen. Noen syns det er tøft å skrive på veggen. Jeg syns det er tøffere å pisse i snøen. Gult er kult. Noen ganger tror jeg at enkle ting som å prøve å vri på ting som folk kjenner fra før, men som kanskje kan gjøres på en litt annen måte eller litt ny måte, kan gjøre at du kan få folk til å le. Så jeg tror ofte latteren sitter løs blant folk. Men det er klart at det må et godt nummer til, det må en god skuespiller til, og det må en bra framføring til for at det skal slå an. Ja, han jobber nok noe mer spontant. Mer i den plutselig er det noe der. Han har sikkert grublet over dette lenge, men
da vi hadde den revyen her på ABC, den Good Grief, så eksisterte det ikke noe sted å spille eller noe instruktør en måned før. Men plutselig så hadde Gulliksen løsningen, og så endte vi her på ABC, og alt ordnet seg. Så det kommer brått, men godt, ofte, ja. Noen ganger føler jeg meg som et helt morløst barn. Noen ganger føler jeg meg som et helt morløst barn. A long way from home. A long way from home. Du kan aldri vippe han av pinnen på noe som helst måte. Vi hadde et nummer også på scenen i samme revy. Det var en Cato Rode og jeg som fikk lov til å være med bak Gulliksen selvfølgelig. Han sto foran og fremførte et lyrisk nummer om en gatesanger. Hvor da vi skulle være to, hans bror, hans far som satt bak. Vi ble statister i forhold der med vår gitar og sånne ting. Men jeg hadde et lite brød med meg, og etter noen forestillinger så begynte dette brødet bli hardt. Så vi tenkte, ok, nå skal vi begynne å gjøre noe uten å ødelegge, så vi slo det brødet litt i hodet på Arne bakfra, og vi hadde også en flaske vodka, altså vann da, en vodkaflaske, som vi helte nedover han, altså nedover nakken hans og sånne ting, for liksom det hadde noe med, synes vi, gatesangere av den mer forfyllede typen å gjøre. Gulliksen satt nok ikke så veldig pris på det, men han sto på. Han fremførte nummeret 100% allikevel. Og en annen gang så var jo teppet igjen, han hadde monolog, og vi skulle ha litt show med han, så vi sto bak teppet og sa Arne, pst, det er telefon til deg, Arne, og full sal her, og sånne ting, ikke sant? Men Arne, monologen gikk i sin gang som skulle. Så han lar seg ikke vippe av pinnen, altså han må jo ha en enorm erfaring etter hvert som kan holde på sånn. Arne, spør du meg? Arne er den eneste medisinen som hjelper mot alt. Arne Gulliksen tar opp en rekke temaer i sine revyer og kabarer. Blant annet er religion et av hans temaer. Hvor sterkt involvert han er i Gud, det kan vi bare gjette oss til. Her skal vi i hvert fall få et lite eksempel på en av hans sketsjer om religion. Hvis Gud er en nordmann, hvor kommer han fra? Ifra Trondheim eller Fredrikstad? Kommer han ifra Bergen, har han uryddig hår? Er det hans dialekt som vi ikke forstår? Hvis Gud er en neger, vanskelig å tro, med svart hud og store sko, da måtte han gjort mer for fargede folk, og ikke gått rundt og trengt tolk. Ja, jeg ser nærmest på Arne Gulliksen som en slags katarsis, en sjelelig renselse som man higer etter mer av. Det er en helt spesiell opplevelse å sitte i en sal og se Arne Gulliksen og hans nummer på scenen. Hvis Gud har et sexliv, hvem ligger han med? Og får han noe utbytte av det? Er det derfor det tordner og lynet slår ned? For han vil ha sitt sexliv i fred. Jeg husker gjerne godt fra 70-tallet, da vi jobbet med revy mye sammen. Og jeg føler på meg, jeg ser paralleller, jeg ser at astrallegemet til Arne Gulliksen, det kan ikke være noen ringere enn Woody Allen. Ja, det er en forestilling for begge deler, fordi at det har i seg karakterer av både skjevhet og beinhet. Men for det første så vil jeg si at jeg er fra Vestlandet, og Gulliksens tekster er jo som en vestlandstrål som fanger opp alt mulig som lever i havet, drar det opp i båten og tømmer det opp, inneholder både godt og vondt, men først og fremst godhet. Jeg har din hånd i min nå, den føles ganske kald. Den begynner å bli litt grå i nattens mørke fall. Jeg kysser ømt hver finger, hvert kyss et støt meg gir. Selv om du ikke er her, din hånd er suvenir. Den natten
natten som du døde, skar jeg hånden av din arm, og leppene blir... Døden han veldig opptatt av. Han er... Han har opplevd flere nummer på det, som jeg har sett, og det, han får liksom... Ja, for meg til å... Jeg gruer meg ikke så veldig til død, for jeg merker at Gulliksen har vært der før meg, på en måte. Og sett hva som foregår. Et eller annet må jo ha det fra et annet sted. Jeg aner ikke, så der har han en egen evne, altså. En niende sans, eller hva man skal si for noe. Åh, hvilken morgenstund jeg... Er nå helt på bunn. Nina har gått, det var det. Jeg har fått gonoré. Livet er nesten det verste vi har. Om litt står graven klar. Blomstene visner bort. Jorden er kald og sort. Se der flyr en fugl for seg selv. Den er nok død i kveld. Livet er nesten det verste vi har. Om litt står graven klar. Gresset er surt og grått. Fisk dør og flyter opp. Lungene frotser eksos. Til middag er lungemos. Livet er nesten det verste vi har. Om litt står graven klar. Ninas sang ekker regn. Går gjennom marg og bein. Himmelen er temmelig grå. Og det er mange å skylle på. Livet er nesten det verste vi har. Om litt er graven klar. Nå kommer Nina ut. Naken med heslig hud. Hun kysser begjærlig min kropp. Jeg får lyst til å kaste opp. Livet er nesten det verste vi har. Men om litt står graven klar. For livet det er nok det verste vi har, men om litt står graven klar. Jeg prøver å underholde folk, prøver å finne enten vrier på gamle vinkler eller måter å få folk til å smile og le på. Og noen ganger så prøver vi også å gjøre noe som folk absolutt ikke forventer seg, for å se om vi kan klare å få til en slags surrealistisk eller kanskje absurd tendens også, som gjør at det kan bli morsomt. Det er en egen måte å få til nummerne på han driver med. Det er, han kan det, og han regner med at de andre kan det like bra som han, av de som skal være med og synge. Så her er det rett på piano, begynne å spille, og de som ikke kan det, de må ut. Så kommer den andre inn, så her er det omgjør å pugge og lære seg på forhånd. Han er beinhard, sånn, skjønner du. Veldig hard. Jeg tror han har en veldig tiltrekningskraft på det annet kjønn, og de ser jo på han som en god læremester og et oppkomme av ideer som kan omforme deres talenter til det de kan gjøre på scenen. Jeg har jo litt sans for den store Casanova, for eksempel, og slibrige tankers vals og litt sånne ting. Er du slibrig? Nei. Jeg elsker alle kvinner, jeg. Og alle kvinner elsker meg. Fordi jeg er så pen, og jeg er bare en.
Det finnes bare en som meg. Min stemme så myk som ull. Om ordene tøys og tull. Hvem bryr seg vel om det, så lenge de får se meg synge faller folk omkull. Jeg synger slik at vinden blåser, og slik at blomster står i flor. Jeg synger slik at alle gråter, og alle steder på vår jord. Jeg synger mest om kjærlighet. Det det eneste jeg vet. Ellers jeg ganske dum, men det vet ingen om, fordi det en hemmelighet. Og håret mitt fint og flott, og alle syns det klær meg godt. Så ingen kan da se at håret mitt jo det egentlig en svart tupé. Jeg synger slik at lyset skinner, og pike hjert står i brand. Og unge jenter blir til kvinner, og lille gutten blir en mann. Og når jeg synger smiler jeg, og alle smiler da mot meg. Mitt gebiss det lyser hvitt, hver gang jeg smiler blitt. Jeg lurer alle på min vei. Til alle kvinner synger jeg, og derfor faller de for meg. Jeg det residol, jeg stråler som en sol. All verdens kvinner elsker meg. Bare meg. Som folk flest så synes jeg det blir kjempemorsomt og veldig sånn engasjerende. Så, og spesielt kanskje på litt sånn amatørbasis, fordi at jeg synes de veldig flinke egentlig. Det morsomste selvfølgelig å spille for mye folk, og spesielt folk som i godt humør, god stemning. Så uansett om det lite eller stort, det ikke så viktig, synes jeg. Det morsomste at folk trives, har det koselig, og at det bra med folk til stede. Men små steder jo ofte kanskje lettere å skape en sånn liten intimstemning på. Så derfor så har vi faktisk spilt her på Josefine blant annet flere ganger tidligere. Dette gir oss inspirasjon, dette gir oss livsglede. Dette gir oss troen på at Norsk Revy tilbake i rett spor. Jeg synes Arvid Nilsen var stor. Jeg synes Kari Diesen var stor. Det sikkert mange flere å nevne, men det jo noen av de. Altså Arne jo en ener i sin sjanger. Det jo ingen tvil om det ingen som har sjans til å oppnå det han oppnår der. Altså. På noe som helst måte, være en innholdsmessig eller resultatsmessig, på noe som helst måte. Og det klart hvis noen av oss andre skal gjøre noen skarve forsøk på å gjøre noe i den stilen, som Arne holder på, så er det klart at da trekker man ut gode erfaringer etter å ha jobbet med han. Jeg går veldig god for ham, og fryktelig glad i ham, og ønsker han alt mulig godt fremover. Alt jeg ser er alt passé. Jeg sitter med ryggen mot kjøreretningen i en togkupé. Det uansett ingen som kan gjøre det som Gulliksen, og jeg ganske sikker på at vi aldri noensinne kommer til å oppleve noe lignende. Og den som først har sittet blant publikum og opplevd denne vidunderlige, spesielle, magiske verdenen til Gulliksen på scenen, kommer aldri noensinne til å glemme det.
pris for det. Yeah.